Hei, dagfolk, er det en se det her? Det er masse farger fra Makeup Geek, MAC og da Anastasia og Electric Palette på Urban Decay. I dag er det skikkelig full glam. I dag er det med falske øyenbipper og hele pakka. Så keep on watching. Jeg spiller musikk I bakgrunnen og kommer inn og forklarer litt etterhvert. Ja, nå starter jeg litt med kontoring her, som dere ser, fra kinnene og sånt. Og det går jo fort, som dere ser. Ta litt opp I panna også, for å konturere ut hele fjeset, for å lage litt struktur. Haka må også bli med, selvfølgelig. Den dobbelhaka vil vi ikke ha med oss. Nesen, den må kontureres hardt. Den skal også da blendes ut etter hvert her nå. Så tar jeg highlightet litt under øynene og over øynene, og det bruker jeg NYX sitt nye palett, konturingpalett. Så har vi på litt glitter, vi highlighter litt på kinnene med Mary Luminizer fra The Balm. Hourglass I nye strobe light, kjempefin å legge på kinnbenene. Tarte sin blush, den legger jeg på kinnet, så drar jeg den bak I konturen. Baseskygge, bruker bare Naked fra Basics Palette. Mine egne skygger som jeg har plukket meg ut. Også en liten baseskygge som jeg bruker der. Det går jeg inn med en litt rød-oransje farge. Litt dypere, litt under den basefargen for å legge den I creasen på øyet. Selvfølgelig så blender man. Blende, blende, blende. Det fint til alt. Går inn med en grå farge. Husker dessverre ikke navnet på den der, men den legger jeg ute I V-en på øyet for å lage litt mer struktur på øyet. Legg også akkurat samme fargen under øyet for å connecte den med øvre øyet. Blende, blende, blende. Tar jeg en sånn grå sølvfarge, legg midt på det mobile øyelokket. Så bruker jeg litt sånn løspudder fra Laura Mercier, og legger det på kantene, blender kantene. Det helt sømløst. Morphe Brushes tar en helt hvit matt farge på øyebrynsbeinet. Urban Decay, helt oransje farge, kjempeknæsj farge. Litt drøy egentlig. Så jeg valgte å tone den litt ned med en sølvfarge. Her baker jeg litt under konturen for å gjøre den litt skarpere. Børste den ganske kjapt bort og blende den inn. Det liner jeg øvre lashline for å ikke få det glippet mellom maskaraen og lashline. Helt vanlig svart matt farge. Krøllevippene vet du, det må vi gjøre. Dette The Reels fra Benefit. Veldig fornøyd med den. Violet Boss. Sine
falske øyevipper. Ganske tjukt band på dem, men så lenge du får dem til å sitte godt, så ikke noe problem. Ta deg god tid når du setter på øyevippene. Ikke stekk deg selv øyet med pinsettet for all del. Vær forsiktig. Der ja, vart den på. Og så ok, en til da. Må kanskje ha to på. Og der skviser vi sammen de falske øyevippene og dine egne. Få dem til å blende litt ute. Og der var det litt. Der gikk jeg egentlig litt sånn overboard med farge da. Det var her det tok helt av. Så ja ja, vi kjører på. Der vi til lip liner. En helt vanlig lip liner fra BH Cosmetics. Og Jeffree Star sine Liquid Velour Lipsticks. Tar den mørkeste på først. Den lyseste tok jeg opp og etterpå og blenda inn. Og lip lumpe fra Makeup Store. Den veldig grei å ha over. Og den lager en sånn artig sånn tingly sensation på leppene. Og her vi litt blond. Sorry. Skandinavia. Makeup setting spray får sminken til å sitte hele dagen, og kvelden, og natta, og alt. Husk på å vaske av deg sminken før du går og legger deg. Veldig viktig. Og der var vi ferdig. Takk for at du gikk her på, så snakkes vi senere.